B36 og KOI renner ut til toppdust og kontra til alle. KOI for første målleggen tar 20 minutter i farner. Bølten kommer ut til Semir Hatzibulic, men heimallie for vars fire skåten om. Så det skjer 20 minutter i farner. Sebastian Pinkel, men han får ikke noe godt skåt av bølten. Lødåsettene det KOI som i alle Bøtten vil lytte inn om på 36 vergerne, og så nær vi at Isak Simonsen lykker KBJ 8. 32 minutter farner, B36 misser bøtten og KBJ kontrar. Sørmund til Kalsø til Johan Spjærstalløy. Bøtten ender til Semir Hatzibulic, og så KBJ 8 1-0 som eisen gjør holde i støvann. B36 mekknar ongantui a letja kai under trust u setna hollaidje, heldur da gestner u jurnari vi at ötja om læsluna. Jalgrim eldur til Podletskjær, u er skuldja nøk til 2-0. Lötu setna da Jalgrim eldur som røyna sjálfur, men skotit sjónu fyrir u suju nete. Það kom ekki flæri mál, KOI vinnur 1-0 og tekur enn eitt størst fyrr mot það fyrsta fyrjarmeistara hætinum sem 1900 og 1905. Vi är aggressiver och vi lägger näck för dagen och vi kämpar och färre in i alla närdester och vi håller till att spegla sig efter urslutning till allt. Ja, skuffar är vi 100%, men vi håller till att det är sådant att det är så just vi dags upp vår bättre. Det här har kommit så näck för avskårare här till Havnar ute. Det är läxan man ser så näck för avskårare till en test och i Gundadal. Vad heter det sig efter det? Jag tackar av oss till ega procenten. Tar er vi oss till Kvantus, Bär, Haima och Otis och Tyr. Helt fantastisk å ha så god oppbakning. Det gjør vi det største prosentet, det gjør det. Hva nå vi, man sier, tikkere målsetning for Arne? Det er nødt til å si at han fyrer hva, og vi blir det en til? Ja. Til blir det. Snakk dyster for henne, 15 for henne også. Ja, til neste jeg spiller etter om, altså, sånn det. Man prøver bare, altså, røkter ikke, altså. Man prøver å gjøre sitt beste for at du skal røkke. Nå, tjej, styr fremst, etter ser, og så har jeg gått ut. Basgården utfører en halvdige drøm om FM. Hvordan sitter du? Ja, nå tenker vi på Øyndestak Engine. Vi setter ikke noen mål til å være at nå topp 4, og til å stedet akkurat mål. Så vi tar bare knallhærskvendig, så tenker vi akkurat som det gjør.